Velkommen til smørkurs. En liten oppfølger fra det kurset i fjor. Da kjørte vi et sånt fluorfritt smørkurs mest på glid. Så nå tenkte jeg at vi skulle være litt mer feste. Godt håndverk og enkle produkter, rett og slett. Så har jeg tatt med noen smørninger som jeg vet er bra, og som også er fluorfrie på feste. Det kan dere ta en titt på etterpå, og vi kan snakke litt om det. Først så har jeg lyst til å si det samme som vi begynte med forrige gang, at dere kommer ikke helt unna å ha en maske fortsatt. Vi driver fortsatt med løsemidler, og hvis vi driver med vokser, så skal disse skrapes og børstes, og det blir støv. Vi er kvitt miljøverstingen og det som påvirker oss mest, men allikevel. Vær smarte og beskytte dere. Og så tenkte jeg å si litt om feste. For som dere skjønner, så er jo skiene ganske forskjellige. Og de vil kunne trenge forskjellige typer feste ut fra hvilket trykk de setter mot bakken. Og det betyr at kommer du på skirenn, og du er den som har liksom kanskje litt ansvaret for at klubben har gode ski i dag, så går du og spør den andre klubben som har kommet før deg. Hva er det dere som gjør med i dag? Vi er på V50. Det er den som går i dag. Ok, så bra tips. Men da er fort oppgaven å finne ut hvilken smørning er det som nesten iser i dag. Du kan være helt sikker på at du skal opp på den smørningen. For det er noen som kommer med litt dårligere teknikk eller litt stivere ski som trenger noe mer aggressiv smørning. Prøv ut litt forskjellig. Det finnes nå en mengde gode fluorfrie vokser. Vi går med mange av de på i Norges Cup. Altså denne her, som heter Polar, har vi gått veldig mye på når det er kaldt. En veldig god slipp. Det høres ut som noe du ikke skal gå med på renn. Blå Ekstra er vanskelig å komme utenom. Og så er det mange rodesmørninger som er også akkurat like bra eller bedre. Vi har ikke sånn V45. Den er også ganske lite brukt i yngre klasser på skirenn. Det er en veldig bra smørning. Russerne elsker den. Ustyoga går mye på den, for å si det sånn. Skal du ha noe som, når den ikke går, du har prøvd Blå Ekstra, så har Vauti en som heter Carrot med tjære, -1 til -6. Den er mer bedt enn Blå Ekstra. Og er mye bredere nedover. Typisk at skal du ha mer fest enn den, så må du på 50 eller noe som er enda mykere. Så den er, det er en god bred smørning, og spesielt god når det er litt sånn skarpt. God slittstyrke. Og så er det en jeg har glemt å ta fram, som heter Skigo XE Rød. Billig smørning får den på nettet for 19 kroner. Ordentlig bra. Altså sånn ordentlig bra. Altså det er jo en rød, da. Altså, det er sånn nullføre smørning. Rundt null er det mange forskjellige, da. Du har også denne Vauti +1 -1. Også veldig mye brukt. Og så har du en ny Svik som heter VX63. Det er ikke en fluorsmørning. Det er et annet ingrediens i den. God slipp, men den tåler ikke veldig mange lag. Da begynner den å ise. Og det er en annen sak. Når dere smører feste, så vær klar over at når dere er på disse nullførende, da er alt vanskelig. Ikke sant? Da skal man treffe med tykkelse, man skal treffe med metodikk. Man kan dempe noe som iser med å dra det. Altså har man med et smørejern eller en gassbrenner og noe, så man kan liksom få dratt raskt over smørningen, så demper man festet med en gang. Og har man smørt for tykt og kan bare smøre litt tynnere, så har man plutselig kanskje gode ski igjen. Så nullføre, -1 +1, liksom. Det er små nyanser, altså.